President, som jeg nevnte i et tidligere innlegg, så står det i budsjettproposisjonen for 2022 at bevilgningen til X Games gir en forutsigbarhet til arrangøren som langsiktig fast mottaker på statsbudsjettet, og at dette er med på å sikre arrangementet at de befester sin viktige rolle nasjonalt og internasjonalt. Dette ble altså videreført uten endringer eller endringer i begrunnelsen av statsrådens egen regjering for budsjettet for 2022. Nå er det sånn at det er flere mottakere av statlige tilskudd under samme post som X Games. I samme setning om forutsigbarhet og viktige rolle, så nevnes ekstremsportsveko på Voss. Bergen Triathlon, internasjonale sykkelmesterskap og andre er også med under denne posten. De har alle vært der i mange år, til dels med store beløp. Og som flere av disse tar heller ikke X Games ut noe overskudd og fortjeneste, og er ikke mer eller mindre kommersielle enn de andre. Så hva er statsrådens planer for disse arrangementene? Jeg håper jo ikke det, men vil de også strykes for statsbudsjettet? Og hvis ikke, hva skiller da disse arrangementene fra X Games? Statsråd Trettebergstuen. Ja, president, det er jo ingenting som heter en fast post på statsbudsjettet for en tilskuddsmottaker på linje med X Games. Det at den forrige regjeringen valgte å gi X Games støtte over statsbudsjettet fra 2017 og frem til i dag, det er en prioritering de gjorde, men det er ikke slik at den er gitt for all fremtid. Det er politiske prioriteringer som gjøres. Vi fra Arbeiderparti-Senterparti-regjeringen, vi ønsker å støtte opp om den egenorganiserte idretten for barn og unge, men det at et stort kommersielt arrangement som X Games skal få 15 millioner kroner fra statsbudsjettet, det synes ikke vi er riktig prioritering. Så er det slik, president, at det er flere andre lignende type arrangementer som er delkommersielle som får støtte over statsbudsjettet. Det er helt riktig det. Og vi kommer tilbake til enkeltarrangementer i forbindelse med statsbudsjettet på egen måte. Men det som er spesielt for X Games her i år er at de selv har et lavere behov for midler enn det de skisserte, og de får de penger de trenger for å gjennomføre arrangementet sitt for i år. Kristensen? President, jeg synes statsråden hopper lett bukk over at man nå lar X Games arrangere et kvalifiseringsrenn, og det er bra nok det, til et renn som hun allerede har sagt at man ikke skal videreføre. Det er behov for langsiktighet og for forberedelser, og det vil også påløpe kostnader i 2022 hvis man skulle arrangert i 2023. Og det er til de andre partiene som ikke har bestemt seg. Man kan ikke komme i desember i 2022 og si at man allikevel skal støtte det og overkjøre statsråden og regjeringen. Men president, jeg fikk ikke svar på hva det er som skiller X Games og de andre. Hvis statsråden vil gi god forutsigbarhet til disse arrangørene som har vært langsiktige mottagere og som trenger midler til planlegging og forberedelser, alle sammen vil jeg tro, i 2022, hva er beskjeden til statsråden til disse arrangementene? Og hvis det ikke er noen forskjeller, hva er forskjellen mellom X Games og disse arrangementene? X Games og alle de andre arrangementene som representanten nå ramser opp er helt forskjellige arrangementer. De har det til felles at de har en kommersiell del i seg, men det er jo overhovedet ikke slik at vi ønsker å behandle alle disse likt. Vi kommer tilbake til støtten til enkeltarrangementer på ordinær måte i hvert eneste budsjett, men vi er i dialog med de tilskuddsmottakerne kontinuerlig. Det er jo også derfor vi nå ikke utbetaler hele den potten som Stortinget har vedtatt at X Games skal ha, fordi det er ikke behov for det. Og jeg vil snu på det representanten sa. Ja, det ville vært sent å komme høsten 2022 og si til X Games at dere prioriteres ikke for 2023 av denne regjeringen. Derfor har jeg sagt det nå, fordi at nettopp X Games ønsker den forutsigbarheten, og det er ikke slik at vi kan eller ønsker å prioritere 15 millioner til X Games de neste årene. Det har vært flott at man gjennom statsbudsjettet har hjulpet de opp å stå i Norge gjennom disse årene her, men som kommersiell aktør så må man nå snart stå på egne bein. Vi ønsker å bruke penger på egenorganisert idrett for barn og unge på andre måter. Kristensen? President, jeg føler ikke at jeg får svar på spørsmålet mitt. Det er ikke så stor forskjell på disse arrangementene. Mange av de er store, mange av de har fått penger over mange år. Ekstremsportsveko, jeg håper innelig den blir stående, men dette er også actionsport. 90% av alle barn og unge som driver med actionsport i Norge er innenfor uorganisert idrett. Og jeg kan ikke forstå hvorfor statsråden allerede nå vil si at hun vil kutte støtten til X Games, ta livet av X Games i Norge, for det er i realiteten det man gjør, og det gjør også de partiene som her i dag ikke tar til motmelde. Det er en mindretalsregjering som gir de signalene om at det ikke vil prioriteres, og det er fair. Det er, som statsråden sier, en politisk prioritering. Men det ødelegger fullstendig grunnlaget for et eventuell videreføring av arrangementet. Så igjen,
Hva er det som skiller X Games fra de andre arrangementene som er store, som er mer eller mindre akkurat like kommersielle, som har internasjonale eiere? Hvorfor er det akkurat X Games som ikke skal prioriteres? Hvorfor er det de som skal ryke når Senterpartiet sier at de vil prioritere mindre arrangementer? President, det er et litt underlig spørsmål, for det finnes jo ekstremt mange eksempler på tilskuddsmottagere, enkeltprosjekter, arrangementer som får tilskudd over statsbudsjettet fra kulturbudsjettet, som har andre lignende arrangementer som ikke får det. Det er stor forskjell på Arctic Race og X Games. Det er to helt forskjellige arrangementer, men ja, det er riktig det, at de har en kommersialitet ved seg som gjør de like. Men det er også det. Og som sagt, så premisset for representantens spørsmål vil jo være at denne regjeringen ønsker all egenorganisert actionsport til livs. Det vil vi jo ikke. Vi sier bare det at nå er det på tide å bruke de 15 millionene til X Games på noe annet. Og det er heller ikke slik at vi slår alle disse arrangementene over en kam og sier at vi ikke ønsker dem. Vi behandler penger til enkelte arrangementer på ordinær måte for statsbudsjett. Men fordi at nettopp X Games har vært opptatt av den forutsigbarheten, så er jeg ærlig på det og sier det allerede nå, våren 2022, i stedet for å komme til høsten og si at vi kommer ikke til å prioritere det i statsbudsjettet vi legger frem.